alle fiskevenner. Som dere vet, så produserer og leverer vi i Seberg veldig mye forskjellig fiskeutstyr. En del av dette her, det er helt selvforklarende når det kommer til praktisk bruk, men det er også mye som ikke er like logisk. Med dette som bakteppe kjører vi nå i gang en ny videoserie, der vi kommer til å ha fokus på utstyret vi leverer. I denne serien skal vi ta for oss alt vi har i sortimentet. Fra de minste svivler til de kraftigste fiskestenger. Vi kommer til å gå i dybden på hvordan og hvorfor ting fungerer. Det kommer selvfølgelig til å bli en god del teori, men også mye praktisk fiske. Og forhåpentligvis vil dette være en serie som kan gjøre alle til bedre fiskere. Vi drar i gang med første episode allerede onsdag i neste uke, men før vi kommer så langt, venter en ny episode av Fiskeskolen. Denne slippes på mandag, den vil du ikke gå glipp av.